Og vi, ved du hvad, vi må... Vi må tale sammen, og tale sammen. Ja, hvor ungdom. Hvor gammel var du? Du var med hjemme. Og jeg så oss at han stille. Da du... Nei, nå er han inne i... Det har rotet seg bort i det store treet. Det er filmet. Ja, jeg vet det, Lars. Hun kommer bare til helt av. Nei, hun er glad, ja. Jo, jeg vet at hun er. Ja, men kanskje på turen i fjerde. Det vel avspørsen. Nå er han på. Få han inn. Ja, få han stablet opp i en køy. Han kan lære seg her på sofaen. Ja, eller om så er jeg i køy. Jeg skal gå opp. Jeg skal gå opp. Det var en svær madrass etter gangen. Du bare legger dem rett på den. Heldigvis, jeg tror det er frøkker, men så... Nei, ikke enda. Hun er en av de tøffeste. Ja, tror jeg, ja. En av de råeste damene i verden. Oh, no, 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 no! Hun er jo i topp. Vent da. Han står og vann i trærne. Ta nå og snubbe litt fremover, bare litt. Du trenger å lande helt ut på kanten, men... Jake!